Man venter på at vi skal få se en ny teknologi som ZTE har puttet inn i en av produksjonene sine, en iPrints ID, altså et øyeavtrykksgjenkjenningssystem, som gjør at du kan låse opp telefonen din, bare ved å se på skjermen. Ganske fantastiske greier. Jeg bare kikker inn her, og så låser han seg opp helt av seg selv. Ganske magisk. Og det ikke irisen den her skanner? Den skanner blodårene på det hvite I øynene dine, sånn at det kan hende litt vanskelig å få med opp sånn tidlig en søndagsmorgen, men nå virker det I hvert fall veldig fint.